Ok, når du treffer på det der greien her, det er faktisk torsk. Så ser det sånn ut på dekk. Det er faen meg helt sinnssykt med fisk der nede. Helt vanvittigt. Jeg må begynne å bløgge snart. Sånn var det i går. Mye sjø i begynnelsen av dagen. Jeg greiva mye store fisk. I dag er det rett og slett sinnssykt fint vær. Så nå er jeg fremme. Nå kan du se hvordan jeg kjørte i går. Det var liksom den grunnen her. Jeg kjørte frem og tilbake. Det bare øste opp med fisk. Jeg mistet mye stor fisk på grunn av at jeg dro de av, for sjøen er så store. Jeg hadde sluren så langt nede jeg kunne. Jeg har tjukke strikker på. Jeg fikk opp en del fisk på mellom 15 og 20 kilo. Men jeg kjente det på snøret at jeg mistet mye. Og det skal munn gå i dag. Så nå er det fullmåne. Alt ligger til rette. Lavvann var klokka 7:30. Nå er klokka 7:15. Så nå skal jeg toppe hele driten. Og så er det fiske bånn gass. Det er høyvann. 2:30. Så det vil si at da kan vi fiske frem til klokka 3. Så dette blir en sinnssyk dag, håper jeg. Satser på det. Nå må du få ut i alle snørene, og nå skal jeg prøve med disse her. Få det skikkelig selvlysende der og se om det har noe for seg. Ok, da har jeg faktisk fått på dagens første fisk. Det er jækla dypt. Men det er bra. Nå får vi se om dette var noe spennende som dagens første. Det er vakkert. Her er dette de spiser på. Egensil, vet du. Her tok han på den selvlysende. Vet ikke om det er tilfeldighet, men da gjør vi sånn som det. Og så lader man opp litt. Kanonstart. Da har vi fisk her også. Akkurat. Og der også. Nei, dette kan bli en god dag. Opprever det i kjeften her. Det skal ikke mye til før de detter av. Det har gått en stund og det biter enda dårlig. Nå er det kun en maskin som drar opp etter, og de andre er jo ikke med i dag.
fått fisk. Seien står jo midt i vannmassene. 100 meter. 118. Her er... Ja, det her vet jeg ikke. Vi får se hva som kommer opp om det er en sei her også. Det kjennes ut som det er mer motstand, så jeg tror nok det er torsk. Lysene igjen. Det er tydeligvis flere i dag. Her kommer bakkegutten sigende. Se her hva for noe spennende her da. Det kalles for soltorsker. Åh, glemte vi faen meg ut, vet du. Satan, der datte en av. Den som kommer opp der. Fisk over alt, ja. Det så ut som en sei. Denne her helt fram, slik at du ikke skal slippe forbi hverandre. Torsker.
sånn, alt kommer opp på en gang. Der. Pausemodus, trekker den veldig oppdrikt. Og det gjør jeg på den også. Pausemodus. Så bare hold an tension på det hele veien. Så tar jeg denne først. Pluss på den igjen. Jeg kan nesten ha det til middag. Oppi her. Så når de har bløtt av seg, driver de oppi. Fast vann der. Det er bra størrelse på noen av disse. Klart å få kjempe babyer. Meter. Det er bare med dypt, altså.
liten torsk. I hvert fall under 4 kilo. Så kommer det alltid noen av disse her opp, ja. Kommer liksom opp litt sånne småfisk av og til, men det blir liksom ikke det store. Det kan jo være en stor en som kommer. Det var i hvert fall ikke nummer 1. Det er sånn midt i mellom størrelsen de kom rett opp. Klokka over 9. Det er nå det skal bli her som best. Så nå er det greit med fisk under her. Det er nok. Ser du den der flotte skreien her? Du ser på fargemønstret på. Så er det akkurat som en gullfisk. Fantastisk fine farge. Det er mye fisk det her nede, for nå kom den akkurat i bånd nå. Og hvis det tar med en gang nå, så skal jeg inn og merke det. Ja da! Da må jeg inn på karkmaskinen. Og så lager vi et merke der. Enter og enter. Da er det merket 1333. Der er det fisk. Så da er det akkurat liksom i kanten her på 150 meter. Den var motstand i å hykke rett i siden.
Brutalt, altså! Den får vi mye dårligere betalt for, for den går som saltfisk. Bytter du det blodvannet nå? Sannhetens øyeblikk. Biter de på egne eller vanlige mekker? Han har i hvert fall hykket seg med naboen, det er i hvert fall helt sikkert vist. Han har ikke bedre på egne hvertfall, det er vanlige mekk. Akkurat litt på seiene, ja. Det er ikke så krise. Ja, nå har jeg kommet meg under gullhålet igjen. Det er merket mitt. Så nå er det jo fisk på den. 100 meter igjen. 70 meter igjen. Og den skal komme opp nå en i minutt. 10 meter igjen. Jeg velger å tro at det er agnet de vil ha, så derfor lar jeg bare det gå videre ned. Med neste. Akkurat litt for treikt her. Det er ikke bra.
Den er også beit på engel. Der ser jeg det kommer noen mirakels der nede. En liten og en store. Hvor mye penger tjener vi for en sånn fisk? Hva med den frekkeste vekten i byen? Denne fisken, da får jeg betalt 360 kroner for denne. Så for å si det sånn, det blir fort penger av det hvis du drar opp noen av disse. Nå gikk det jævla treikt her. Men nå er det et helt fullt kar. 310 liter. Selvfølgelig torsken som datt av, og ikke seien. Det er jo typisk. Bare få opp den her om en gang før jeg tar ut den siste. Grunt, det pleier som regel å være sei, hvis det er så grunt.
det ikke var torsk som sto høyt i vattnet. Det er bare en liten en som kommer opp. Dette er et 310 liters kar. Det går 250 kilo med fisk oppi. For 40 kroner kiloen. Og da er dette karet verdt 10 000 kroner akkurat nå. Så det er jo bra. Nå begynner å bli gangjengen her. Men problemet er at alt kommer opp samtidig nå. Så er det minus på den. Den kommer opp på Storvek, 25 meter igjen. Kan minus på den også. Det her kjentes ganske lett ut, så det kan være tomt, så det bare slipper rett ned igjen. Det var det, da. Kjører vi pluss opp på den. I hvert fall ser jeg fisk nedi der. To fisk. Så har jeg fått tre fisk. Maskinen her.
folk bruker snuer innimellom sånn av og til for å slippe dette her. Men nei da. Johnny Boy opp igjen til sporet sitt. Men det går faen meg treigt her altså. Det er elendig forhold til i går. Begynner det heldigvis å skje litt igjen. Jeg har bare en time igjen å fiske. Men det går treigt altså. Ok, nå er det gang igjen. Nå er det fader med fisk på alle maskinene. 60 meter, 100 meter. Nå er det 50 meter. Og jævla svei i sjøen, altså. Det er ikke bra. Nå er det opp i en raketter, denne fisken. Kilo. Det er 150 kroner. Så det er en halv times arbeid for vanlige ansatte. Da har klokka blitt 2:30. Nå er det en time etter høyvann. Og da begynner endelig fisken å bite igjen. Det er ikke rare greiene, men det var verdt å vente den timen for å få bitte litt til.
er sånn 100-lapper som kommer opp, så det var jo hele 200 kroner dette her. Det er ikke så mange fisk til nå jeg trenger før jeg har fulgt det helt opp. Så nå har jeg ca. 450 kilo. Så litt til nå, så klarer jeg 500 kilo i dag, og da har jeg 20 000. Det hadde vært nydelig. Nå har vi kommet godt over høyvann, så nå begynner faen med fisken å bite igjen. Jævlig bra! Nå er det ikke så mye jeg trenger før jeg har de fulle karene, altså. Mørkt å fiske. Kommer det en til, ja. Jævlig bra. Var det faktisk litt større enn så på. Satan i helvete, faens jævla greie! Jeg kjenner... Helvete! Faen at det går an! Blir forbannet! Er det rart med drikke, sier jeg. Ei, ei, ei. Da var denne dagen over. Det der pinfisk i slutten, det er jo bare tullballgreier. Det er ikke vits. Når han slutter å bite, så er det bare til å legge inn årene og komme seg hjem, for det... Det er rett og slett ikke verdt det for å få disse her 3-4 fiskene etterpå, for det er idioti. Men nå skal jeg da inn og melde det som heter fangstdagbok. Jeg skal tippe vekten min. Det er like mye lotteri hver gang. Og da er det sånn som dette. Ny fangstlevering. Og så er det hva fisk jeg har. Torsk. Tipp i dag 450. Sei 50. Og uer, så er jeg 2 kilo, brosme 1 kilo. Registrer fangst, inn til Nærgård Sørøya. Inne klokka 16.45. Velg det, send bord. Og så sender jeg den til Fiskeridirektoratet. Vi ser om den blir godkjent. Så bra. Da er den sendt, og etter regelverket så heter det at vi har lov å ha 10% feilmargin. Og
det er at når du har fisk sånn som dette her, han er full av sild i magen. Det er sykt vanskelig å regne det som heter rund vekt uten mageinnhold, for du vet jo ikke hvor mye sild de har i magen. Noen ganger er faktoren 1,5, andre dager er den oppe i 1,7. Det vil si fra sløyt uten hode til rund fisk. Så nå får vi se. Det blir spennende å se hva lappen blir i dag. Men det er et par timer til, så får jeg den også. Men det er en god dag på sjøen egentlig. Det ble godt med penger. Ja, nå har jeg endelig kommet inn til fiskemottaget. Der er jo kjerken min sett ovenifra. Nå er tre karer mine heis på land. Og du ser de andre her. Her ligger det. De får så jævlig med fisk. Det er bra. Nå er det snart min tur. Sykt glad for at jeg kom inn før de der. Du ser hvor jævla lasta de er. For da hadde jeg brukt mye lengre tid enn det jeg gjør nå. Så er det når alt er levert. Da er det å få lappen. Det er jo da inne på catch sign. Da har jeg fått torsk over 6 kilo, 200 kilo sløyd uten hode, 60 kroner kiloen. Torsk 2,5 kilo, 73 kilo og 60 kroner kiloen. Sinnssykt bra! Uer 3 kilo. Nå har prisen gått fra 14 til 18 kroner, så det er jo bra. Sei, da har de skrevet på bare 10 kilo, det synes jeg var litt lite, men samme faen. Den prisen har gått ned til 8 kroner og 90 øre. Så totalsummen i dag ble faktisk 17 000 kroner. Det synes jeg er jævlig bra. Så 26 000 i går og 17 i dag, det er jo en månedslønn på 2 dager. Så jeg er strålende fornøyde. Så nå har jeg brukt 1,4 tonn av kvoten min. Så jeg har enda mye igjen. Totalkvoten er 8 tonn. Så jeg har mulighet til å tjene noen kroner til.